Hvis vi går inn på Facebook-siden vår, så ser vi det at det er en som har lagt ut følgende beskjed. Som sier at han skal lage en reportasje for NRK om nettbaserte studier, slik som vi gjør her på Himmel.dx og i Matte 100. Derfor vil jeg gjerne snakke med en person fra Ålesund som tar Matte 100. Og du kan gjerne ta kontakt med han Mathias Berger direkte. Det er folk fra Ålesund, først og fremst han er på jakt etter serie, men hvis det ikke er noen fra Ålesund som har lyst til å bli med på det, det blir en sånn NRK Møre og Romsdal reportasje, tror jeg. Som blir på NRK Møre og Romsdal, så ta kontakt bare med han. Eller hvis det er noen på Sunnmøre et eller annet sted, ikke nødvendigvis Ålesund, men Sunnmøre, så kan du også gjerne ta kontakt med han. Eller at det er bare noen som ikke bor i Molde, eller bor et stykke unna, som må pendle en del. Så ta kontakt med han. For han er en journalist på, i NRK Møre og Romsdal, som skal lage en reportasje om det her med nettstudier og Himmel.dx. Så da har dere sjansen til å komme på TV. Så ta gjerne kontakt direkte med han, for det er han journalisten i NRK som styrer dette. Greit. Da går vi tilbake til tema som er, vi fortsetter på eksempelet på side 112. Hvis vi slår opp på side 112 i kompendiet, så dreide seg det om inntekter i bedrift. Nærmere bestemt også en lokal bedrift det også. Oskar Skilte Mineralvannsfabrikk, som hadde en inntektsfunksjon, og de hadde en kostnadsfunksjon, og de ble modellert ved hjelp av eksponensialfunksjoner. Og både kostnaden og inntekten ble modellert ved hjelp av eksponensialfunksjoner, og det vi gjorde forrige gang, det var å se det at inntekter som funksjon av prisen er gitt ved det her, og dette er en eksponensialfunksjon med e som grunntall, altså 2,7. Vi fant også at det totale resultatet, altså fortjenesten om du vil, var gitt ved dette uttrykket, som også er en eksponensialfunksjon. Og det vi skulle finne forrige gang, hvis vi på død og liv ønsker å maksimere inntekten og den blå inntekten. Da så vi det forrige gang at da må vi, det er jo dette her som er toppunktet. Det betyr at der er inntekten maks. Der er inntekten maks, og da spør jeg det spørsmålet som vi spurte forrige gang. På hvilken måte skiller dette punktet der seg fra alle andre punkt på den blå grafen? Riktig. Stigningstallet er 0, altså det er flatt. Og da, for å finne den der, så bare skriver det her, rekapitulerer litt fra forrige gang. Så jeg husker ikke om det var oppgave A eller hva det var, men for å finne total inntekt maks, altså det å maksimere den her, da satt vi bare en deriverte av total inntekt, derivert med hensyn på hva? Hva er det vi skal derivere med hensyn på? Hva er det vi ønsker å maksimere med hensyn på? Pris, ja. Så da deriverer vi med hensyn på den, og det lik 0. Altså stigningstallet lik 0, og da vet vi at vi befinner oss her. Og så gjorde vi litt regning, og det skal vi ikke gjøre nå. Men da satte den lik 0, så fant vi det at prisen P var gitt over 1 over alfa, som blir 12,50. Med andre ord, hvis vi ønsker å maksimere inntekten, så er det det punktet her som gjør at der er brattheten lik 0. Det er toppunktet på den blå. Da den her lik 0, og da fant vi at det her lik 1 over alfa. Det som foregår her er et par linjer, 3-4 linjer med regning. Vi må derivere en eksponensialfunksjon og så videre. Og det lærte vi om forrige gang. Og da fant vi at det her er bare 1 over alfa som er 12,50. Da tror jeg det var oppgave C faktisk. Vi skulle plotte og sånn først.
Så går vi på oppgave D. Det var for det økonomene ønsker. De ønsker ikke først og fremst å optimalisere, altså maksimere inntekten. Det er ikke det de ønsker på død og liv. Det de ønsker på død og liv derimot, det er å maksimere resultatet. Maksimere altså fortjenesten. Og da kan vi igjen spørre spørsmålet for å maksimere denne. Hvilken pris bør vi sette da på en halv liter brus? Og da gjør vi det som før, altså det er totalt resultat vi ønsker å maksimere. Og med andre ord, da er det dette, og den røde her er resultatet som vi plotter. Da er det dette punktet vi skal finne. Men dette punktet er jo fort skiller seg ut fra alle andre punkter på den røde linja, ved at det er flott der oppe, altså en deriverte liktul. Deriverte av hva for noe, med hensyn på hva for noe. Det et eller annet. Hva skal stå oppe og hva skal stå nede? Hva er det vi deriverer, og hva er det vi deriverer med hensyn på? Som skal være lik null. La oss ta det øverste først. Hva er det vi deriverer med hensyn på? Hva er det vi skal maksimere? Yes, det er resultatet. Altså det totalt resultat som er prisavhengig. Resultatet vårt, hvor bra eller dårlig vi gjør det, det er avhengig av hvilken pris vi lander på til slutt. Og vi er nå på jakt etter den lureste prisen. Så hva er det vi deriverer med hensyn på? Prisen, ja. Og det er jo det vi ser her, at det kan vi kanskje skrive eksplisitt her, at her nede på hjørnet kan vi skrive P. Det burde vi kanskje gjort, så det kan være for å understreke at det er P på x-aksen. Så kan vi skrive en P her. På side 213 i kompendiet, så kan vi skrive en P på x-aksen her. Kan alle gjøre det? Side 213 i kompendiet. Figuren der, det er prisen P som er på x-aksen. Og da må vi derivere en gang til, og da må vi ikke derivere den her nå, men vi må derivere denne. Så det er denne vi er nødt til å derivere her nå. Og hva er det den her? Hvilken regel er det vi må bruke for å derivere denne? Vi husker de fire hovedreglene, og hvilken av de fire er det vi må bruke for å derivere den her? Vi skal p-derivere denne. Hvilken derivasjonsregel er det som er den kanskje den viktigste for å bruke i denne sammenheng for å derivere denne funksjonen? Derivasjon av et produkt, ja. For her har vi en p-avhengighet. Og inni parentesen har du, hvor er p-avhengigheten her? Den ligger der. TK0, hva er det for noe? Hva slags type objekt er det? En variabel eller konstant? Konstant, ja, det er riktig. Og x0 da, hvilken type variabel er det? Hvilken type objekt er det? Konstant eller variabel? Konstant eller variabel? Konstant, ja. Den står sågar her at x0 er bare en konstant, og det er 10.000. Det er en konstant. Og tk0 står jo også her, det er jo bare 20.000. Og 20.000 er kroner, for det er jo en kostnad. Hvorfor har ikke x0 noen benevning? Hva er x for noe? Er dere som husker hva x er for noe? Etterspørsel, ja. Så det er antall, akkurat sånn som du sier. Det er helt rett. Det er etterspørsel, og da er det bare et antall. Og da er det ubenevnt. Mens det her derimot, det er en kostnad, en fast kostnad da, på 20.000. Og da er det i kroner å gjøre. Eller dollar da. Kunne det vært, eller yen, eller pund. Men i dette tilfellet, norske kroner. Så tar vi og deriverer ddp, og så setter jeg en kjempeparentes. Og det skal være lik null. Og da er det denne jeg skal derivere, som er. E opphøyd i alfa ganger p, parentes, p ganger x0 minus tk0, parentes slutt, er lik null. Ok, da skal vi ta derivasjon av et produkt. Men dere skal huske regelen til det. Derivasjon av et produkt.
Det är riktigt, men tror inte någon hörte det. Och det är lite vanskligt att huska, man är också huska reglerna, en sån huskregel vi hade. Indianerfjær, ja, stämmer. Så det var hvis vi kallar en här ska vi se då. Hvis vi kallar denna för U och så kallar vi den här för V. Då blir det här U-derivert V plus U gange V-derivert. For dette er et produkt, og det skal være lik null fortsatt. Greit. Så tar vi og deriverer den her. U-derivert. Altså vi skal derivere den karen her. Og hva er en deriverte av en eksponensialfunksjon? Er det noen som husker det? Hva er en derivert av en eksponensialfunksjon? Hvis vi bare klodder litt på siden her, og så har vi en funksjon, f av x er lik e opphøyd i minus alfa gange p. Og så tar vi en forenklet funksjon. Hva er en forenklet funksjon her? G av u er lik e opphøyd i u. Hva er u-en i vårt tilfelle? Ja, minus alfa gange p, det er kjernen. Så det her er hovedfunksjonen om du vil. Det her er en forenklet funksjon. Og da bruker vi kjerneregelen. Som sier det at f derivert av x er det samme som g derivert av u gange u derivert. Det er kjernen. Hva er en derivert av kjernen? Eller hva er en derivert av en forenklet funksjon? Hva er en derivert av dette? E opphøyd i ute. Hva er en derivert av det? E i x derivert. Hva er en derivert av E i x? Det er E i x. Bra. E i ute derivert. Hva er det? Det är ju ute. Så det betyder att den där g-derivert och sen derivert av e ute, det är e ute. Vad är så en derivert av kärnan? Det är alltså p-derivert av en karn där. Jag tror jag hörde det riktigt. Hva er den p-deriverte av denne? Minus 1. Ikke helt, men nesten. Minus 1 ble det sagt. Det er ikke så langt unna. Det er rett fortegn. Hva er den deriverte av p-deriverte av denne? Minus alfa, ja. Det er helt rett. Og da må jeg ha parentes minus alfa. Så den deriverte av denne, det er e opphøyd i ute, altså e opphøyd i minus alfa p, gange minus alfa. Det er den her. Så denne er den vi har kladdet på siden der. Med andre ord, det er først eksponensialfunksjon, for en eksponensialfunksjon, den overlever alltid. Den overlever alltid en derivasjon, i den forstand at den blir der. E i minus alfa gange p, og så var det minus alfa i tillegg. Da har vi fått med oss det. Så det er uderivert, og så skal vi bare ta V-en i seg selv, og ikke gjøre noe med en. Og V-en er jo den her. Bam, bam. Og så bare skriver vi opp det som står inne her. P x0 minus total kostnad 0. Da er vi ferdig med den. V. Pluss U. Uberørt. Skal ikke gjøre noe som helst med en. Men det er jo bare en her som er U. E opp en minus alfa gange P. Og så skal jeg P-derivere. Og så er det V-derivert. Skal jeg P-derivere denne, hva får jeg da?
jeg skal p-derivere den parent v-en her nå. Hva får jeg da? Ja. X0. X0, ja. Det er helt riktig. Da får du bare koeffisienten foran. På samme måte, altså vi skriver bare her x0. Og det skal være lik 0. Det er helt riktig. Men la oss se på akkurat det der. Hvorfor er denne lik v-derivert lik denne? Det er samme som at hvis vi har 2x derivert, så er det lik x derivert denne, så får vi bare 2, ja. Og da får vi også, hvis vi får x ganger 2, hva er det her? Hvis vi x-deriverer det her? 2, ja. Med andre ord, hvis vi har x ganger 7 derivert, så er det samme som 7, ja. Og hvis vi har p ganger alfa derivert, og så skal vi, eller vi kan ta det som er der da, p ganger x0. P ganger x0 derivert, og vi skal p-derivere denne, hva får vi da? Vi skal p-derivere denne her. P ganger x0, hva får vi da? X0. Ja, x0. Rett. Og da bruker vi den der hovedregelen. Som vi husker, da går bare n, blir det n minus 1 opp i eksponenten, og så flytter jeg n ned. Ok, så har vi kommet så langt. Hva gjør vi nå? I prinsipp. Vi skal løse her med hensyn på hva. Hva vi ønsker å finne her nå? Hva består oppgaven i? C-en var å finne uttrykk for P. Så her var det 4-5 linjer. Mellom linjene her, skal jeg til å si, så var det 4-5 mellomregninger. Så vi ønsker å finne P alene, for det er prisen vi ønsker å finne. Vi ønsker å fastsette prisen på brusen for, rett og slett for å tjene mest mulig penger, fordi at resultatet skal maksimeres. Og det er altså når det her er flatt, og det skjer akkurat når det er flatt. Så hvilken variabel er det vi skal løse med hensyn på i denne ligningen her? Vi skal løse med hensyn på hvilken variabel alene? P, ja. Det er prisen. Det er helt rett. For det er prisen vi ønsker å finne, og det er det oppgaven består i. Hvilken pris må vi sette for å maksimere resultatet vårt? Det var oppgaven. Ok. La oss se det første som slår oss når vi ser på ligningen her. Rekk opp hånda hvis det er noe som slår dere. Når det gjelder ligningen her. Hva er det første vi skal gjøre? Vi skal løse med hensyn på den der alene. For der har vi P. Oi, og så har vi P der, ja. Og der. Det var kompliserende. Men akkurat på samme måte som i forrige oppgave, så vil vi ha P alene. Da ble det noe fryktelig enkelt, bare 1 over alfa. Så ser det her kjempekomplisert ut, for vi skal jo løse med hensyn på den der alene. Og vi har P der, og der, og der. Så hva gjør vi nå i neste steg? Kansellere. Kansellere, ja, Sin. Det er riktig, men du er såpass flink at du har gått ett raskt steg. Eller, ja. Faktorisere, ja. Det er riktig som du sier. Det blir en kansellering. Men før vi kommer dit, så har vi lyst til å faktorisere. Og det er to hovedtyper måter å faktorisere på. Er det noen som husker dem? To hovedtyper måter å faktorisere på. Kan jeg kladde litt her, kanskje? Faktorisering. En, to. Faktorisering.
Det ene, jeg vil kalle det bare FF. Hva står det for? Felles faktor, ja. Det er helt riktig. Og det andre er hva for noe? Nullpunkt. Ja, men hva har nullpunkt med faktorisering å gjøre da? Hvis du har nullpunkter til et polynom, har du da også faktorisert polynomet? Ja, det har du. Derfor er det å finne nullpunkter og det å faktorisere egentlig to samme sak. Så det er en nær relasjon mellom nullpunkt og faktorisering. Derfor skriver jeg bare nullpunkt her som en huskeregel. Faktorisering er to hovedmåter. Felles faktor, nullpunkt. Og hvilken av disse to er det vi snakker om her? FF eller nullpunkt? Hvilke faktoriseringsmetoder er naturlig å bruke her? Felles faktor eller nullpunkt? Felles faktor, ja. For hva er felles faktor? Eksponensialfunksjon. Så den putter vi utenfor. Og så vil vi putte den utenfor sånn. Og vi putter den karen her utenfor sånn. For da har vi e opphøyd i minus alfa ganger p, og så en kjempestor parentes. Og hele det her skal fortsatt være lik null, sånn som det alltid. For det her på en måte vår høyre side, den er 0, 0, 0 hele tiden. Så vi bare manipulerer nå kun på venstre side. Og hva så gjenstår da når den der er ute? Så har du minus alfa parentes p ganger x0 minus tk0. Og hva skal stå her da? 1, sier noen. Det er nesten rett, men ikke helt. Pluss x0, ja. For det er bare den vi har satt ut, og den må vi jo huske på. For det er bare en gule som har gått ut, eksponensialfunksjon. Nå kommer neste steg, som du sier. Nå er vi ferdig å faktorisere. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Nå er vi ferdig å faktorisere, og vi skal løse med hensyn på den der alene. Så vi skal få p-en isolert sett, og den der. Hva nå? Du deler med e alfa ganger p på begge sider. Jeg deler med e og e minus alfa ganger p på begge sider, ja. Ok, la oss bare følge blindt det å si. Så gjør vi sånn, deler på e minus alfa ganger p her. Og da må vi dele på også e minus alfa ganger p her. Da kan vi kansellere, akkurat sånn som du sier. Den går mot den. Og hva er nulldel på det her da? Det er fortsatt null. Okay? Så det betyr at da er det bare denne som overlever. Så da er det minus alfa parentes p x0 minus tk0 pluss x0. Og det skal være lik null. Enig? Så da vi har delt på akkurat sånn som du sier, så står vi an kun med den hakeparentesen der. Og den må være lik null. Men nå ser ting enklere ut, for det vi ønsker som sagt, er å få prisen p alene, isolere p. Så vi har kun p på venstre siden, og så får vi alt det andre på høyre. Så det første vi kan gjøre, er i hvert fall flytte over den karen der. Det er i hvert fall ett steg. Så la oss gjøre det. Minus alfa parentes p ganger x0 minus tk0 er lik hva for noe? Minus x0, ja. Greit, det var et lite steg. Hva gjør vi nå? Gang ut parentesen. Det er ett forslag. Det kan vi gjøre, men det er ikke det jeg ville gjort. Det er en mulighet. Hva gjør vi nå? Vi ønsker å få p-en mutters alene på ene siden, og alt det andre på andre siden. Hva gjør vi? Deler med minus alfa, ja. Det har jeg vel gjort. Vi kunne gjort det du har gjort, men da har vi fått litt mer arbeid.
Men grunnen til at dette lurt, dele på minus alfa her. Og da må vi dele på minus alfa her. Hvorfor det lurt? Kansellere. Den går mot den. Kansellere noe på den siden der da. Minusen kansellere, ja. Det heter rett. For minus og minus gir pluss. Så det eneste vi står igjen på venstre da. Hva som overlever på venstre siden? Den hvite parentesen der. Alt som står inni. Nemlig P0, nei. P gange x0 minus tk0 lik x0 delt på alfa, x0 delt på alfa. Nå er vi nesten i mål. Vi skal isolere den her. Hva gjør vi i neste steg? Ja, flytter over den karen der, og da får vi P gange X0 er lik. Nå ble det litt stor pil her. Så blir det X0 delt på alfa pluss TK0. Og nå da? Dele, ja. På X0. Vi deler på X0, men jeg har lyst til å gjøre det på en litt annerledes måte enn det vi bruker. Det å dele på x0, er dere enige at det er det samme som å gange med 1 over x0? Så hvis de har lov å gange på begge sider, hvis de tar og gange en side her med 1 over x0, gange der. Hva må jeg da gjøre med hele den siden der også? Hvis de ganger med 1 over x0 her, kommer vi gjøre det med hele høyresiden da også i tillegg. Ganger med 1 over x0. Og hvorfor var det så lurt? Jo, for da går den mot den, og nå har vi greid det vi ville, å få x0 mutter seg alene. Og så kan vi ta og gange inn her. X0, da får vi først p på, oi sånn. P på en side her. Og nå tar vi pilmetoden. Den ganger den. Da får vi x0 delt på alfa gange 1 over x0. Pluss den ganger den. Som er tk0 gange 1 over x0. Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og si meg noe? Riktig, fordi at det er gange mellom, og bare fordi at det er gange mellom. Så kan vi gange den toppetasjen med kjelleren, og den kansellere, slik at vi står igjen med dem kansellere. Så vi får da at P er lik 1 over alfa pluss greia her. TK0 på X0. Ja. Det er ikke så mye å si, men jeg bare lurer på hvorfor du kommer inn med så mange parenteser i den nederste der. Her? Ja, og så har du parentes understreket der, men så har du ikke det på det. Nei, det er litt smak og behag. Det er bare for å illustrere at det er dem som kansellerer mot den. Men her har du ikke så mange alternativ. Så det med parenteser er ikke så veldig viktig akkurat der. Men when in doubt, lag en parentes. Nå kommer hovedpoenget. Nå kommer faktisk hovedpoenget, for dette var veldig teknisk. Hvis vi bare ser på inntekten, altså den blå der. Hvis vi bare ser på inntekten, da må prisen være 1 over alfa. Og så setter vi inn for alfa som var konstant 0,08, og for 12,50. Når vi maksimerer inntekten, revenue, totale fortjenesten derimot, resultatet,
Da ser vi at vi får formelen 1 pluss alfa pluss et ledd. Det betyr vi får 1 over alfa sånn som før. Den har vi i begge tilfeller. Men i tillegg så har vi et ekstra ledd som gjør at vi har 1250 pluss litt ekstra. Så den optimale prisen her ikke 1250, men det litt over 1250. Så når vi setter inn her, så får vi 1250 pluss, og hva er K0? Og det står der borte 20.000. Delt på 10.000. Skal vi se. K0 20.000, ja. Delt på 10.000. Og det håper dere greier i hodet. 20.000 delt på 10.000, hva er det? 2, ja. Med andre ord, vi får 12 pluss 2 kroner. Og 12,50 pluss 2 kroner er 14,50. 14,50, og så greier vel kanskje å få inn nok her. To strek der, og to strek der. Dette kunne vært en visat-oppgave. At visat optimale prisen, kan vi gjerne kalle det her ofte P-stjerne bruker vi også, sånn som EOQ, vet du. Så brukte vi P-stjerne, eller Q-stjerne. Det er bare for notasjon. Det er den spesielle prisen som gir maksimum av funksjonsverdien. Og da ser vi det at, jo, den gitt vi dette uttrykket, når vi optimaliserer resultatet, men ser vi kun på inntekten og ingenting annet, så blir det bare 1 over alfa, altså 1250. Men tar vi hensyn til det vi bør ta hensyn til, så blir det her 1 over alfa, altså den gamle verdien, pluss et eller annet ekstra ledd. Så en liten sammenheng som vi kan skrive, skal vi se hvor vi har plass her. Ja, la meg prøve å viske ut litt her. En sånn sammenheng som vi ofte bruker å skrive da, for å forstå hvordan sammenhengene er mellom de to modellene, eller de to betraktningene. Så kan vi også spørre spørsmålet, hva er sammenhengen? Og sammenhengen er følgende. Altså hvis vi kaller den her P-stjerne inntekt, det blir mye notasjon etter her, og det er bare litt sånn ekstra, bare for å, det er ikke noen big deal, men bare for å se poenget. Dette er den optimale prisen dersom vi kun ser på inntekten, som gir 1250. Dette er den optimale prisen hvis vi ser på revenue, altså resultatet. Det er 1450, altså 1 over alfa pluss. Så det betyr sammenheng. Det er P revenue stjerne er lik 1 over alfa pluss TK0 på X0. Og det er det samme som P stjerne inntekt pluss TK0 X0. Eller om du vil, PI stjerne pluss tillegg. Med andre ord, 1450, det er altså den optimale prisen dersom vi optimaliserer revenue-resultatet. Det er lik det samme som den prisen vi har, 1250 altså, dersom vi bare optimaliserer med hensyn på inntekten og ingenting annet, pluss et tilleggsledd. Så den her er 1450, den der, mens den her den er 1250. Ja. Det er et godt spørsmål, og spørsmålet er TK0. Hvis vi skal
sette ord på det I en norsk sammenheng. Hva det betyr på godt norsk. Hva tolkningen av TK0? Veldig godt spørsmål. La oss gå tilbake til oppgaven. Det veldig godt spørsmål. Nesten så jeg skulle spurt et sånt spørsmål I en sammenheng. Her TK0. Hva TK0 for noe? Kostnadsfunksjon. Ja, det jeg ville sagt, det nesten kostnadsfunksjon, men det en del av kostnadsfunksjonen, har jeg ville sagt. Det ikke hele bildet, fordi at hele kostnadsfunksjonen består av TK0 pluss, eller multiplisert med en eksponensialfunksjon. Så, men hva TK0? Det kostnaden som du har uansett, uansett hvor mye du produserer, forslaget. Det ikke helt rett I en sammenheng her, men det et godt forslag. Altså det du tenker litt på faste kostnader. Det slik at det faste kostnaden du har, uansett hvor lite eller hvor mye du produserer. Og sånn vil det være I en del sammenhenger. Men da må vi se her, hva det total kostnaden en funksjon av? Prisen, ja. Så dersom I sett TK, og så setter prisen lik 0, da får jeg TK 0 gang E oppe til minus alfa gange 0. Og hva E oppe til minus alfa gange 0? E oppe til noe som 0? Det det 1, ja. Så dette her bare TK 0, som 20 000 kroner. Med andre ord, dersom, hvordan skal vi tolke dette her, TK0? Det nesten det du sier, faste kostnader, men det ofte I forbindelse med hvor mye du produserer. Altså x da, som funksjon av x, men her det ikke x. Det ikke funksjon av x her, det derimot en funksjon av prisen. Med andre ord, hva blir da tolkningen av TK0? Ja, prisen 0, ja. Det den kostnaden vi har, dersom vi setter prisen til 0, altså brusen gratis. Så TK0, det den kostnad vi har dersom prisen lik 0. TK0 den kostnaden som vi har, kostnad når kostnad når pi er lik 0, det vil si prisen lik 0, altså gratis. Og det var et godt spørsmål. Og hva x0 for noe da? Hva dette for noe? x0. Det der. Så hva x0 da? Ingen etterspørsel ble foreslått. Det riktig? La oss se på det. Et veldig godt spørsmål. Og det var ikke helt riktig svar, men det var et godt forslag. For forslaget var, hva x0? Og x0 hva var det du sa? Skal vi se. X av p lik x0 gange e oppe til minus alfa gange p. Hva x0 for noe? Vi vet at det når jeg visket det ut da, det var 10.000. Så hva x0 for noe? Hvis jeg setter x av 0, hva det? Det x0 gange e oppe til minus alfa gange 0. Og det, da blir det her e oppe til 0 til 1, så det her blir bare x0. Så hva x0? Yes, det helt rett. Etterspørsel når prisen lik 0. Det helt riktig. x0 lik etterspørsel dersom prisen, altså brusen gratis. Dersom pris lik 0, det vil si gratis. Veldig gode spørsmål. Fordi at dette en funksjon av p. Så x0 det etterspørselen, altså jeg tror det 10.000 halvliter da, per dag eller hva det. Dersom
prisen er lik null gratis. Så x0 er etterspørselen når prisen er lik null. Men hvorfor er det ikke uendelig med etterspørselen hvis det er gratis? Hvorfor er det ikke uendelig? Akkurat samme måte, husker dere den øvingen med lunsj på rød? Hvis lunsjen var gratis, så kom det 100 personer. Hvorfor kommer det ikke flere når det er gratis? Hadde ikke kapasitet, nei, til å ta imot mer enn 100, så det er ikke mer enn 100 bord på rød. Og så ser vi på det her. X0. Ja, hvorfor er ikke etterspørselen større enn dette her? Det er 10.000 flasker om dagen, tror jeg det var. Når det er gratis, hvorfor er ikke etterspørselen enda større? Det er jo gratis. Har ikke kapasitet til å produsere mer per dag. Det er taket. Helt rett. Det er helt rett. Og da så vi det som vi så i stad, det er at det å optimalisere inntekter som skjer ved å prissette til 12,50 er ikke det samme som optimalisere resultatet som er 14,50. De er ikke sammenfallende. Greit, da skal vi i neste time se litt på dimensjonsanalyse før vi begynner på logaritmer. Så da tar vi oss en liten pause.